faktiskt bara beklaga. Jag ska bara checka något. Bor du i Tromsø? Någon bor här fast. Men jag tänkte Nora. Patrik. Hyggelig å møte deg, Patrik. Er du her ikke da? Ja, så litt forskjellige plasser, så kommer jeg tilbake dit. Prøve å skrive, faktisk. Ja? Ja. Ja, skriv litt fiksjon egentlig, prøv å skrive en melde. Nei, jeg skriver den der. Liker du å lese? Det var en sexy mann på utsiden av avisen din.